Når nå er fornøyd med produktet, lagrer jeg prosjektet. Nå er prosjektet lagret, slik at jeg kan lukke det og gå tilbake og redigere det i ettertid. Når jeg har filmen helt ferdig og ønsker å gjøre den tilgjengelig for andre, trykker jeg på hjem og lagre film. Dette skiller seg fra lagre prosjektet ved at jeg her kan velge hvordan filmen skal se ut. Her velger jeg da lagre, og for de aller fleste så vil det å lagre for datamaskinen være det naturlige valget. Av og til vil du lagre for HD-skjerm, da får du en høyere oppløsning, og filmstørrelsen blir mye større. Filen blir mye større. Du kan også lagre for e-post, og vil da få en mindre fil, men da vil også kvaliteten på videoen bli dårligere. Her er mange andre valg, som jeg ikke kommer til å gå inn på i denne sammenhengen. Jeg velger da å lagre for datamaskinen. Her kommer med et forslag til titel og hvordan formatet skal lagre det. Jeg kan lagre det som MP4 eller Windows Media Videofil. Jeg velger Windows Media Videofil og endrer titelen til Min første video. Trykker lagre. Avhengig av hvor lang videoen er, vil den bruke ifra noen få sekunder opp til flere minutter på denne prosessen. Her blir alle spor med musikk, tekst og lyd lagt sammen til en videofil. Når videoen er ferdig, vil du da bli spurt om du vil spille av, åpne mappen der filen ligger, eller lukke. Jeg velger nå å lukke.